Når vi dyrker salat og poteter, så må vi spille på lag med naturen. Og det jo noen utfordringer i produksjon. Det kan være lus, eller det kan være sykdommer, eller det kan være noe som heter nematoder. Nematoder jo små rundnormer som man nesten ikke kan se, som lever i milliontallet i jorda. Og da det noen som har funnet ut at det noen blomster som skiller ut noen naturlige roteksudater, som kveler nematodene. Så vi dyrker tagetes på jorder som infisert med nematoder.